Kunstverket her symboliserer hvordan det hadde sett ut hvis ungdommen i Afrika hadde tatt på seg vestlige klær. Det her er bæsj smurt utover på gammelt papir. Hva du vil? Kom deg vekk! Hva ser du her, Sven? Hun kommer da, hun kommer. Nei. Ikke gjør det da. Ikke da. Ikke prøv deg på noe. Her var det noe. Ikke du ville... Du kommer til å angre på det her, unge mann. Du kommer til å angre på det her. Her var det noe symbolikk, Sven. Unnskyld. Hva ser du på meg? Absolutt ingenting. Det er et av de mindre vellykka kunstprosjektene jeg har vært øyevitne til. Dette her bildet her symboliserer det som vi mennesker drømmer om og tenker på hver eneste dag vi lever. Og det som vi håper på, og det som vi drømmer om og tenker på hver eneste kveld når vi går og legger oss, nemlig å bli tatt på alvor. Som vi ser her på fjeset, på denne ulvehunden, så er han veldig alvorlig. Hva så du for noe? Det var en oppvask ut av en annen verden.